Da har vi startet videoen. Da kan dere bare skitte på meg så mye dere vil. Takk, Svein. Men klippet deg også. Nå er tiden der og frem i stormen, ja. Fordi vi er ikke stormen. Jeg må ta den! Åh, denne eieren suger, eller hva er helst ikke det? Dette stormen er så kjære, kjære! Oh, you will be here forever. Nice. Nei, nå skal vi filme! Svein bare hele min video! Bra. Det må sånn bli like, I'm making a video fucking bitch! Ikke! Svein bare gratis video! Faen sikkert. Mega. Hvor sitter du, Mega? Hva gjør du hvis jeg ender nå? Slutter videoen. Bare ikke gjør da. Ok. Jo, gjør da, for da får jeg klippe og du dreper. Du, jeg kommer til å bli drept alle de andre gangene. Jeg er så jævlig høy i kuken, faen. Tør du ikke? Å, fy faen. I'm boot! Fy faen. Push meg da! I'm so fucking tired. I was so coming my ass really hard on me, yeah. Så du det jeg gjorde før da, faen jeg? Ja, fy faen. Det var egentlig jævlig bra. Børge, du vet at ditt er som var mye skitte på han, og han ikke skitte på oss. Typisk, jeg startet en video, og så får jeg det der, men... Da var vi egentlig... Da var egentlig jævlig sykt. Men dette der var faktisk ikke sykt. Men de som ser på vet at dere er bedre med streger bak. Jeg gjør 1-90. Jeg gjør 1-90. Svein. Ups, jeg trykte på feil nok, sorry. Hva i helvete? Jeg har allerede 3 klipp! Jeg har 3 klipp på 2 runder! Jeg tenker at det bare ender videoen, for det her må jeg ha!